är jättestolt av honom här. Han heter Dag Saros. Kom igen. Hej. Ja, jeg kommer som sagt fra Norge. Beklager. Faen, ikke min feil. Kommer opprinnelig fra en plass langt faen opp i Nord-Norge som heter Narvik. Og det er en helt forjævlig plass. Narvik, det er litt som Sovjet uten sjarmen. Og da er det ikke så jævlig mye igjen, altså. Det er ikke det. Så jeg bor i Oslo nå og trives veldig godt. Først og fremst fordi det her er mitt arbeid nå. Min jobb, det er å reise rundt og drekke pils og prate piss. Og jeg tar jobben med meg hjemme også. Jeg er vel egentlig arbeidsnarkoman når jeg tenker meg om. Det er et hardt liv. Det blir veldig mye, eneste bakside, det blir veldig mye flyturer når du er komiker, og jeg er ikke glad i å fly. Og jeg har venner som har samme problemer. Det de gjør, de drikker alkohol på flyet for å roe ned nervene sine. Men det funker ikke for meg, for når jeg drikker, så blir jeg full. Og da synes jeg livet er helt topp, ikke sant? Så det jeg gjør, jeg drikker som faen kvelden før jeg skal fly. Og så går jeg ombord på flyet, så baki så jævlig at døden vil virke som en befrielse. Og det funker for meg, så ikke dømme. Ellers så fikk jeg mitt første barn for 6 måneder siden. Ni har tydeligvis ikke barn. Jeg burde ha sagt at jeg fikk mitt første og siste barn. Psykologer kaller det Stockholm-syndrom. Sånn er det å være pappa. Du får en viss sympati for gisseltaken din. Du gjør det. Sønnen min var ikke mer enn 2 uker gammel før mine kjære sværforeldre begynte å lure på når vi skal døpe han. Altså melde han inn i statskirka. Jeg hadde å si, jeg skal faen ikke melde ungen min inn i statskirka. Og da sa sværfar, åja, så du vil at ditt eget barn skal ende opp i helvete? Klart det. Han skal jo være med morsan og farsan. Tåpelig spørsmål, det. Men religion har bestandig fascinert meg. Sånn som på skolen. Hvorfor heter det nordisk mytologi når man lærte om Thor og Odin? Og så heter det religion når man lærer om Gud og Allah. Hva faen er forskjellen på Thor og Odin og Gud og Allah? Jeg mener, forskjellen er selvfølgelig at et flertall av verdens befolkning har innsett at Thor og Odin ikke eksisterer. Mens et mindretall av oss har innsett at de to andre også er fantasifigurer. Så det er jo... Faen meg. Kristne folk er jo ateister når det kommer til Thor og Odin. Så det er som å si, ja, jeg vet at Batman og Superman ikke finnes, men her er et nært og personlig forhold til Spider-Man. Nei, du må bare revurdere din holdning til hebraisk mytologi, ok? Og Jesus, der har du en annen skru, altså. Jesus, jeg skjønner ikke hvorfor Jesus hele tiden for å sa at han var Guds sønn, når hele utgangspunktet med kristen lære er at vi er alle Guds barn. Det er som om Jesus sa, ja, vi er alle Guds barn, men jeg er favoritten. Og så lurer folk på hvorfor han blir korsfestet. Du blir korsfestet fordi du er en arrogant kuksuger. Ok? Du fortjente det. Jeg håper det gjorde ondt, Jesus. Vetes fyr. Men jeg hadde en venn si noe rart til meg før jeg fikk barnet mitt, så sa han at Dag, når du får ditt eget barn, da kommer du til å bli imot abort. Og nei, absolutt ikke. Jeg er mye mer for abort nå når jeg har fått en unge. Jeg synes ikke du burde få uttale deg om abortspørsmålet før du har en jævla unge selv. Ok?
Og jeg vet ikke hvor mange her som har tatt abort, men jeg tok en abort med en dame for 6 år siden. Og jeg tenker aldri noe særlig på det, fordi det var den rette tingen å gjøre. Men liksom, for 6 år siden så var jeg totalt alkoholisert og uansvarlig. Forhold til nå når jeg en alkoholiker som tar ansvar. Men jeg er flink sånn. Men jeg husker at jeg fortalte foreldrene mine at jeg og dama skulle ta abort. Og da begynte faren min å virkelig fyre seg. Han sa til meg, nei Dag, du kan ikke være med på en abort. Du blir å angre på det. Og da begynte morsan å blande seg inn og si til farsan, hva faen er det du snakker om? Du vil jo abortere han. Det er faen meg. Det er jævlig trivelig å få høre. Morsan hadde til og med bestilt teamet til abort. Jeg vet da faen hva som fikk henne til å forandre mening. Det er min nær døden opplevelse. Det var ingenting som passerte i revy. Det var å slappe av. Jeg får avslutte med noe positivt og håpefullt. Barack Obama. Håp og forandring. Yes. Det har vært mantraen hans, håp og forandring. Jeg tror vi får håp og forandring med Barack Obama. For med George Bush-administrasjonen så har vi hatt 8 år med arrogant imperialisme. Og under Barack Obama så tror jeg vi får charmerende imperialisme. Massemord med et smil. Ikke jeg søt og kultivert? Å jo da, absolutt. Se på meg, jeg slakter mennesker. Jeg har så fint smil. Faen meg. Den største myten om Barack Obama er at han skal trekke alle de amerikanske troppene ut av Irak. Han har aldri sagt det. Det han sa i valgkampen var at han ville trekke de aktive kampstyrken ut av Irak. Det tilsvarer bare 1/3 av de amerikanske soldatene. Hvis jeg voldtar deg analt, og så trekker jeg kuken min 1/3 ut, er ikke ræva de fortsatt okkupert da? Jeg heter Dag Sørås, det har vært jævlig kult å være her.